Jeg heter Mari Sagnes og bor sammen med Per og tre jenter på denne garden i Røykenvika. Hemlaga på Næs produserer mye av gardens ressurser. Vi har en stor eplehage som vi lager mye eplejus ut av, og så lager vi geléer av alle slag. Vi leverer eplejus til omtrent alle spisesteder og hotellene på Hadeland. Fra Torbjørnrud ved Jevnaker og Lygna og Gjøvik-området og på Knustadhorn på Hamar. Så vi er i hele Innlandet. Det er vi stolt av. Vi er så heldige at når sola skinner, så skinner den på epletreet, og så skinner den i fjorden. Og så får vi havblikk, eller Randsfjordblikk, oppå treet, og som gir oss et sødmefylt og veldig, veldig søte epler. I tillegg til at vi høster veldig sent, så vi får mye sukker, eller naturlig sukker, i epla. Derfor er det noen som tror at jusen vår er tilsatt sukker, men det er den ikke. Det er det kulturlandskapet og jordsmonnet som sørger for at den blir søt og god. Tenkte jeg å kjøre fra Brandbu og så komme ned til Randsfjorden, med Loksdalen og båthavna og så videre. Landskapet liksom åpner seg enda mer, og så ser du fjorden og Næskjørka og eplehagene her, og særlig nå i disse dager her da, med full blomstring. Eller på høsten med masse epler. Det her er veldig idyllisk. Vi har jo sesong stort sett hele året, og butikken er oppe fredag og lørdag hele året rundt. Men i desember så er det storinnrykk. Da er det kakebaking du går i. Borti 20 sorter med julekaker. Kransekaker og strull og rosetter og goro og det som er. Eneste, vi har litt trøbbel med fattigmann da, for gubben har ikke lyst til å stå modell enda. Så er vi så heldige at vi har gode naboer i for eksempel Grindakervev, som vi samarbeider med og som folk kan stikke innom. Eller om de tar turen ut til Glassverket eller Torbjørnrud Hotell, eller opp på Granavolden til gjestgiveria og hotellet på Granavolden. Eller opp på Lygna for en middag der. Det er veldig, veldig fine steder. Masse å by på. Hjertelig velkomne til Hemlaga på Næs og til området her i Røykenvika og på Hadeland. Her har vi veldig mye å tilby.